folken, hjertelig velkommen til en ny episode med Pokémon Let's Go Pikachu! I forrige episode så har jeg hatt en veldig tøff gymkamp mot Erica. Tapte første kampen, og så lærte jeg Pikachu en flyvetypetek, og så vant jeg endelig. Mine Pokémon er underlegne, men vi kommer oss igjen det. I dag skal vi faktisk gå inn i Game Corner. For at det er mange som kjenner til hva som skjer her. Hvordan han spiller det her? Nei, ser ut som ikke går igjennom å spille. Det er litt dumt. Her har vi Team Rocket Dude her, ja. Hallo. I'm guarding this post. Go away or else. Ja da. Alle kjenner seg ikke til originalen. Det er det kjuleste til Team Rocket er under Game Corner. Ok, Eradicate. Ok, Wartortle. Ikke det? Ja, vi bare prøver. Jeg har lært Wartortle Scald. Oi, nå blir jeg Hyperfang. Åh, ikke bra, ikke bra, ikke bra. Scald. Ja, det er... Åh, ja, det blir Burner, ja. Ja, det er jeg. Det er gøy det, men nå er den faktisk veldig sterk, så jeg tør ikke ta sjansen. Skal vi se, jeg bare sender ut Pidgeotto, eller ja, Pidgeotto. Bruker Crunch. Ok, bare bruke Wing Attack. Oi, Superfang! Åh, den er veldig kraftig. Men Pidgeotto overlever. Wing Attack! Sånn. Blast! At this rate, the location of Team Rocket is gonna be discovered. I better kill the boss. Skal vi se, jeg skal bare heale legen min i Pokémon. Skal vi se, jeg har kjøpt Hyper Potion. Og så kjøpte jeg Revive. Full fresh water kan jeg bare vente. Skal vi se. Hey, I switched behind the poster. Let's push it. Ok. Let's see, hvor er den inngangen? Der, du er, ja. There, come on, almost got it. Ah, so close. Come on, Jesse, when are we head to the Hyatt now? Ah, come on, we already hand over the keyboard to another Team Rocket member. What's the harm in taking a little break? How were we supposed to open the Hyatt and enter the Hyatt anyway? We just need to check the post with your vehicle on it, remember? It's a post with vehicles that's the best way to represent us. Yeah. That's all they've heard on, and I'll stick it there. Da er vi nede i kjulestedet til Team Rocket. Skal vi se. Er det ikke noe inn? Er det ikke noe her da? Nei, jeg tror jeg må legge ned. Skal vi se. Det skal være her. I heard you can see ghosts with telescope. Ok, her er det denne gigaia som går frem og tilbake. Ok, sånn ja. Men jeg skal faktisk lenger ned, så jeg kommer tilbake hit etterpå. Det er en item som jeg har veldig lyst på. Jeg tror det er en slags helbedingsmaskin, tror jeg. Usikker, men vi får se. Look who finally showed up, huh? We got word upstairs that you were coming. Spek. Oh ja, ja, den er godt. Den er greit, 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 greit. Jeg skjulte... Noen ganger så er det skjulte items her nede som vi ikke kan se, men se her igjen. Ok, der borte er en item. De er Revive. Hva ser jeg? Det er kul. Skal vi se. Ah,
har her, vi har X-Speed. La meg se. Ja, der borte har vi en item som jeg kan ta. Rare Candy! Ja! Det kan jeg få bygge for etterpå, skal vi se. Da må jeg tilbake gjennom i ruta. Sånn. Ok, her har jeg møtt en Rocket Dude. Stop meddling in Team Rocket's affair, or else. Ok, da skal jeg, da går jeg lenger ned. Ja, her er det mye rot her. Her er det items. Her har vi på portion. Jeg får den gratis. Og der borte har vi PP app. Ja! Power up! Power points, skal vi se. Hva skal jeg gi den til da? Vet du da, det er ikke her. Er det her da? Nei. Power up pocket! Skal vi se. Hvem er det som er? Jeg kan gi den til Pikachu på grunn av hennes... Thunder! Sånn! Nå har vi 12 Thunder! Yeah. Den Firestone kan jeg bare vente, kan jeg bare vente til senere bruk. Ok, jeg har vært ned i kjelleren. Og der på... Jøss, hvem er han duden der da? Sammen med sjefen med Team Rocket? Hvem er det? Det får jeg vite... Det får jeg vite snart. Hallo? Haha, what's that? You see the AL where it doesn't work? Of course not, I'll be keeping the Lipsky safe. Now I'm supposed to keep you from taking the key Lipsky. Guess I have to use my own kind of struggle. I hope my boss doesn't hear about this. Ha! Seriøst? Det må kaste opp deg? Haha! Phew! Without a key, there's no way you make it to the boss. You can get back from there. Then I sure like to see you try. Oh my god, hvordan skal jeg få komme meg opp der da? Det er jo ingen vei opp! Søren også, dette er litt av en plot twist. Ok, da må jeg prøve å finne en... jeg synes jeg så en slags... Det er luftesjakt. Skal vi se. Hva gjør jeg? Det er ingenting her oppe, nei. La meg komme ned igjen, så kanskje skal jeg hjelpe Pikachu. Kanskje få hjelp av Pikachu eller noe? Kom igjen, Pikachu! Hjelp meg! Ok, vi må bare... Ja, hijacked da! The Zepsula something. We will possibly reach the top from here. Look around and see if we can find something to climb up on. Dette er litt av en plot. Dette er litt av en puzzle, skal vi se. This car is too heavy, you can't lift it. Hva er det da? Ok, ikke her. Nei. Hva er det da? Please don't let any Pokemon in there advance. The clamp atop the walls of wreck havoc. Nei, ja. Skal vi se. Vi må finne et annet å gå på. Stol, kanskje? Nei. How you two become the evil mastermind?
Hva med den solen der, da? Ja. Vi bygger den rullestolen. Up you go! Now it's time for your partner to shine. Get the key that Team Rocket runs through. Åh, jeg kan styr Pikachu! Ja, jeg kan styr Pikachu! Men jeg kommer ikke gjennom her, nei. Åh ja, vi kan... Åh ja, vi kan jo eavesdrop den samtalen her. Where did that cube come from, boss? Two of my underlings decided to bring it here, without my permission. The skull on his head is very beautiful. We should be able to sell it for a good price once it becomes a Marowak. Yeah. Okay, vi går, vi får bare gjøre det som vanlig. Bare slå ut denne eventen da. Sånn, ja. Ja da! Se deg, så kult! Klapp over. Skal vi se. Ok. Sånn, ja. Det var flink jente! Flink jente! Ok, nå tar vi den nøkkelen. Sånn! Did you hear something just now? I did. That was definitely a noise. Could it be an intruder? Never mind. Keep... Det bra det! Så nå fikk jeg denne nøkkelen til heisen, så nå kan vi bare gå opp i en etasje, og så... Sånn. Nei, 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 ikke gå tilbake igjen, da. Sånn. Ok, ok, nå er det på tide med den der. Skal vi se. Det er lange, store, største delen her. Det er en item der borte som jeg kan ta. Her har vi en nugget! Yes! Den kommer til å selge med masse penger. Masse peng. Her har vi en annen item. Og en annen item der. Her har vi Awakening. Skal vi se. Her har vi... TM05 Rest. Jeg vet ikke om jeg kan få bruk for det, men det kan jo hende. Denne veien der. Og så ned her. Det er en item som jeg har lyst på. Her har vi... PP up! Ok, hvem skal jeg gi den til nå? Skal vi se, Power Up Pocket. Skal vi se, jeg kan gi den til Ivysaur. På grunn av Mega Drain. Sånn. Sånn, da vi går videre. Denne gangen skal jeg på øverste. Sånn. Ok, det er heisen. Nå går vi ned til fjerde underetasjen. Her er vi. Ok, er det noe kult borti her da? Her har vi en item. Det er... Elixir! Da får du alt PV tilbake på en Pokémon. Hei så, vi møtes igjen! You! Who that were from Mount to Moon? Just how long can you follow us around? I know I'm beautiful, but what do you want? What? That Cubone? Ha! We already gave that poor thing to the boss. It doesn't matter. There's no way we're letting you through this, either, boss. It's payback time for this fossils from Mr. Mount to Moon, you brat.
Ok, nå er det på tide å møte deg igjen, da. Dette er den andre kampen, tror jeg. Jo, ja. Ok, se det ut. Ja. Arbok og Weezing, deres Pokémon har utviklet seg. Det er greit. Da blir det dobbeltkamp, da. Bra. Jeg vet at Bortrodo ikke er sant til å kjempe mot så sikker Pokémon, men jeg skal se. Men vi får bare fire ut av det. Oi, nå bruker jeg Arbok Leer mot Pidgeotto. Nå har Pidgeotto paralysert. Bruk Skull mot Weezing. Sånn, ja. Nå bruker Sludge mot Pidgeotto. Nå får jeg tilfølge mot Pidgeotto nå, han har ikke gjort noe galt. Nei, whatever. Skal vi se. Bruker Wing Attack mot der Arbok. Nå bruker jeg Glare. Nei. Nå bruker jeg Glare mot Wartortle også, så nå er begge paralysert. Nei. Bruker Sludge mot... mot Pidgeotto? Seriøst? Ok. Da må jeg... Sekke til verks. Kom igjen, Pikachu! Ringer deg. Ok, kom igjen. Sånn, og så bruker jeg Thunder mot Arbok. Den er kraftig. Og så bare du ser en Arbok, altså. Det er helt utrolig. Veldig bra. Og da kan ikke Arbok angripe heller. Oi, Sludge mot... Det virker som de ikke gidder å treffe... kjempe mot Squirtle. Jeg vet ikke hvorfor. Ok. Det er sånn. Og så bruker Thunder mot Weezing. Sånn. Do your worst, Pikachu! Det er bra. Begge er paralysert. Si søren, altså. De kan jo ikke angripe nå, heller. Ok, begge er ikke ute enda. Skal vi se. Da avslutter vi Scald. Og så kan Pikachu avslutte med en Quick Attack. Mot Arbok. Der, ja. Da er Arbok nede. Ivysaur på level 28. Og Charmeleon på level 27. Ja, Bortrodo får ikke angrepet på grunn av paralysering. Og det kan ikke Weezing heller. Ja, det er greit det. Ok, Pikachu får bygge Quick Attack mot Weezing da. Oi, han er ikke ute enda. Nei! Kom igjen da! Ja, nå angriper Bortrodo, ass! Det var på tide! Synes den ikke har noe... Ja, den angriper Bortrodo fikk ikke noe damage før nå. Jeg lurer på hvorfor. Sånn! Such a dreadful twerp, but I was so confident this time. How infuriating. Don't let it go to your head just because you Pungor were tiny, teeny, tiny bit stronger. Exactly. And even if you did defeat us in battle, we're still bigger, stronger than you. You just use brute force to... Looks like Team Rock is blasting off again. Det her blir det blåst av sted igjen, jeg gett. Det her jobber Pikachu. Åh, er det... Hva er det for noe? Ja. Skal jeg se. Secret teknikk, light up, shut down. Og så kan den lese seg til de tre andre HMs også. Skal vi se. Da får vel heal opp Pidgeotto. Han er klar for mer action. Og så må jeg kurere... Bortrodo. Der. Skal vi se.
Hyper Potion på Pidgeotto og Pikachu. Kanskje War Turtle også? Nei. Ok, nå går vi inn. Hvem han der? Just look, just one look at the Silphscope and it's plain to see. Silphco definitely has technology and skill Team Rocket will need to make our wishes come true. A machine that lets you see what otherwise cannot be seen. It's nothing but a useless toy. Still, yes, this could do. Carry on, Archer, with your plans to take over Silphco for Team Rocket. Yes, sir. What is your child doing here? You're listening on our conversation without saying a word. I don't much care for that. I'm Archer, an admin of Team Rocket. And I do not get go easy even our children. Okay, Archer, han en admin for Team Rocket, ja. Okay, den skal møte han, ja. Okay, han sender ut først en Weezing. Skal vi se. Oi, da må jeg sende ut Pikachu. Nei, ikke Ivysaur, ikke Ivysaur. Sånn, Pikachu. Bruk Slush Bomb. Oh, det critical hit. Ok, Boop Thunder. Nei! Han bruker Slush Bomb igjen! Nei, Pikachu! Åh, han overlevde så vidt! Hun overlevde så vidt, skal vi se. Da må jeg sende til en annen Pokémon, da. Jeg har ingen... hvor dum går det an å bli? Jeg kunne ha lært... Charmeleon... kunne ha lært Charmeleon... Dig. Det er faktisk helt glemt. Sånn. Ja, beklager Pikachu, beklager virkelig det! Ok, Pichotto! Din tur! Nå bruker du Wing Attack! Ja, den ikke så særlig bra, altså. Oh my god! Eie. Er Weezing så kraftig? Ok, Pichotto overlevde så vidt. Seriøst da? Ok, da sender jeg ut Charmeleon. Da bruker du Dragon Rage. Der ja. War Turtle på level 26. Neste han setter seg på om han er en Golbat. Jeg har ikke... Ok, Charmeleon. Det er opp til deg. Jeg har ikke Pikachu med meg akkurat nå. Skal vi se. Da bruker vi... Smokescreen! Ja, ok. Golbat bruker Ear Slash. Oi, den er kraftig. Smokescreen! Den forverrer synet altså. Dragon Rage! Åh nei, åh nei. Åh my god, nei, åh nei, åh nei, åh nei. Ok, War Turtle. Din tur. Spook Scald! Nei, den er ikke så særlig bra. Hva med Kangaskhan da? Ok, jeg tror ikke det vil gå egentlig. Da får jeg bare gjennomplive Pikachu da.
bruke e-slash igjen. Beklager, War Turtle. Ok, Pikachu. Jeg har fått deg tilbake, så nå får du fullføre jobben. Da bruker du Thunder. Nei, jeg bomma! Nei! Yes. Ok, Thunder! Sånn, ja. Sånn, ja. Jeg tok den ut med en gang. Pikachu på level 33! What a blunder! Forgive me, Giovanni. For me to be defeated by a simple child. Skal vi se, jeg må... Vent litt da! Nei, nå! Jeg skal ikke leke med Pikachu! Jeg skal ikke leke med deg nå! Skal vi se. Jeg må gjenopplive, ja, de andre. Ok, hei Giovanni, hva skjer? So, you defeated Archer. I must say, I'm impressed you got here. Team Rocket captures Pokemon from around the world. They're important tools for keeping our criminal enterprise going. I am the leader of this enterprise, Giovanni. What? You want me to release the Cubone? You came barging into our hideout just for that. What an amusing child. But for your insolence, you feel a world of pain. Okay, no, I don't want to share for sure. Giovanni! Han sender ut først en Persian! Ja vel, det er hans partner. Ok, ja. Det er forståelig. Heldigvis så har jeg... Ok, bruk Fake Out! Nei, du er seriøst da, han bruker... Persian bruker Fake Out! Ok. Slash, oi. Oh my god, break! Åh, den er kraftig, veldig kraftig! Åh, seriøst? Ape klar. Ja, Kanga skal. Du er ikke rask nok. Ok, Pikachu! Ting deg. Jeg er på level 35, ok? Skal vi se. Thunder! Nei! Kom igjen, Pikachu. Overlev. Nei, det er ikke så ille. Thunder! Sånn, ja. Kom igjen. Åh, det tok ut nesten, altså. Oi. Persian er sterk, ass. Da vi avslutter med en quick attack. Sånn. Han sa som Pokémon er en Rhyhorn. Ok. Wartortle. Sender den til Rhyhorn. Ok, War Turtle. Luke Scald. Åh, one hit, ass. Fy søren, det var bra, ass. Veldig bra jobb av War Turtle. What? This can't be. So, I too am defeated by a child. Do as you wish with a Cubone. Take this, as my apology for mocking you as a child. Da fikk jeg Zillscopen, ja. I can see your rise, but with utmost care. But you will never understand what you hope to achieve. I shall step aside this time.
but I hope we'll beat it either by the end. Okay, da da good. Cuba head back to Lavender Town. Maybe with Silsko we'll be able to find out the identity of that ghost. Okay. Da ferdig her, så da får jeg bare komme meg ut. Og så... Og så har jeg sett kursen mot Lavender Town off-screen, for det er ikke så viktig, og da hele veien bort dit. Men det får jeg se. Ok, da får jeg ønske dere en fin dag videre. Og så tusen takk for at du så på denne episoden med... Oi, hva er det for noe? Mighty Candies? Hva er det for noe? Ok, den øker angrepet til, ja, da får jeg inn til Kangaskhan, for den han trenger mest attack. Så. Ok, hvor var jeg igjen? Jo! Tusen takk for at du så på denne episoden med Pokémon Let's Go Pikachu. Så ses vi til en ny video snart. Ha det bra. Tonight we're running on the right track.